Ja. Åh, herregud. Okej, jag kommer att gå igen. Okej, kom in. Corazón, mi corazón. Jag kommer att skriva om det. Handla, för det har jag aldrig köpt till, för jag var på jobb, jag kom igen sent idag. Så nu ska vi rätt sett på butiken och handla, vi ska laga middag, eller jag ska laga middag till dig, Belinda. Det kan bli ganska fastligt, i och med att jag inte kan laga mat. Så vad ska vi ha på menyn idag, det har du bestämt, det är... Sushi. Sushi. Mm, jag kan inte engang steka laxfilé. Så jag ska laga sushi. Då tar vi rett og slett å gå på butikken. Jeg tror nemlig du må hjelpe meg med å finne ingrediensene. Så skal jeg heller prøve å lage den jævla sushien selv. Ok? Altså, jeg skal finne sushi-billinger. Laks. Nei. Hva er det? Faen heller. Jeg har ikke litt sushi på denne. Nei. Det er ikke der. Her. Der! Jeg fant det. Jo. Nei. Er det sånn da? Ja. Er det sånn? Ja. Greit. Oh, herregud. Ja. Så er det for sushi rice. Jeg tror jeg ikke det med meg jævlig finnes, for jeg har brukt på at det så godt. Vi tar en grandiosa med oss, just in case, så vi har en backup. Yes, Norges mest beste pizza. Slager. Fikk en veldig bra handlerunde, og så tenkte jeg bare at vi kjapt kunne gå gjennom leiligheten. For det er jo noen som har lyst til å vite hvor jeg bor. Jeg bor på 44 kvadratmeter, her på Bislett. Her er soverommet mitt. Veldig hyggelig, sant? Med skyvedøra, hyppera, reier alltid opp sengen sånn, det er veldig fint, bortsett fra jeg i dag. Dette er stuen. Ja, der er det koselig for plass til masse folk. Hyggelig. Og så har vi kjøkkenet, det er liksom ikke to rom her. Nei, trenger ikke større plass enn det. Her er kjøkkenet, veldig hyggelig, kos, viktig. Mm. Og så har vi da badet, her er badet. Her er det bare det. Så det er en sånn passelig størrelse. Jeg har plass inn i her da. Ja, den er litt søt da. Ja. Så her er fint på Bislett. God salg på Bislett. Ja. Og nå? Nå? Ja, det er Linda. Vi skal lage mat. Nå har jeg alle ingrediensene. Jeg vet da faen hvordan jeg skal lage det. Men jeg får bare legge det ut her. På en eller annen måte. Sånn. Da tror jeg faktisk at jeg begynner med å google hvordan jeg gjør dette her. Hvordan lage... Se. Det er jo en veldig besøkt side da. Altså, jeg klarer ikke engang å se på det som jeg kan måle om det er riktig mengde. Det var for mye, gitt. Ok. Sånn. Så fyrer vi på... Da går vi til steg 2, som da blir å kutte den laksen i små, tynne biter. Ja.
Hello, Salmon. Så. Man spiser da. Men jeg skjønner ikke hvordan de får, altså oppe på, jeg bestiller av og til sushi rett bort I gaten. Da ser det jo for faen ikke sånn ut. Oh my god. Det var veldig tjukk, Kristin. Ja, men det jo så tjukt innimellom, eller ikke det det? Det mye tynnere? Fuck, altså. Jeg tror det litt tynnere det, altså. Ok, da prøver vi å lage den litt tynnere da. Sånn, for hvis jeg nå tar og bare egentlig presser kniven ned I stedet for, og så kutter vi på slutten. Ok. Sånn. Da jo neste steg å prøve å gjøre dette noe med de skålene. Maten skal oppi de. Men, er det kun sojasausen som skal oppi der, da? Sojasaus og chili. Skal jeg hakke denne? Der begynner det å skje ting oppi der. Nei, men gud. Ja, men det popper jo som popcorn der. Skal det gjøre det? Nei! Popcorn eller litt? Er dette småhakket, liksom? Eller skal jeg gjøre sånn etterpå, kanskje? Yeah. Sånn. Det cool. Wow. Ejo, altså, du bare sliten av Japan. Det sånn så vi Skal vi gå mer oppe, kanskje? Da var det noe med å liksom legge litt vann oppi der. Begge to, kanskje. Og så... Ja. Der har vi de! Det gikk jo veldig bra. Helt imponert. Så nå skal vi ta denne her jalapeno-osten. Skal vi liksom bare ta det... Vil du ha den opp og vise? Jalapeno-ost? Det skal visst da være veldig godt. Så da prøver vi oss frem med... Det jo kjempegreit, da får vi jo også loksen til å henge på. Det jo kjempegreit. Sånn. Det blir jo toppstemning på fatet her, skal vi se. Det var bare det siste finish, og det jo å legge loksen på risen. Sånn. Og da jo det bare til å begynne med det. Den passer jo ikke på størrelsen I det hele tatt. Altså, innskyld meg. Det liksom sånn da. Fy faen, Belinda, du. Men jeg skjønner ikke, altså, jeg går det an å få det finere. Den var feite. Sånn. Bare legger på litt sånn små biter for å liksom fylle inn hulene her og der. Der, for eksempel sånn. Det gjør ingenting om det kommer to. Sånn. Da har vi pinner straight fra Vietnam, faktisk. Og så har vi da sushien her. Vær så god, Belinda. Skal vi prøve dette her, da? I tempo. Jeg tar denne der, så jeg pynter den litt ekstra. Nedi her. Sånn. Det var faktisk veldig godt. Jeg har klart å lage mat her. Vet du hva det? Veldig godt med den jalapeno-osten, det kan jeg bare anbefale alle. Men jeg har faktisk klart å lage sushi. Veldig godt. Skal du smake? Ja.